vokst på meg. Så da ble det opp her, det er kjønnsneutralt, så jeg må spesifisere hver gang jeg treffer folk. Jentenom. Så koselig ser folk fra Holmestrand på kveldpremieren av Paradise Hotel her, og ikke i denne. Det sier mye om dere, og mye av de som sitter hjemme og ser på. Det sier mye om det, altså. Så jeg kreiser dere, vi er veldig takknemlige for at dere kommer her. Og så sier det mye om dere som sitter her nå og har tatt det opp på getboxen på å se når dere kommer hjem! Jeg kan fortelle litt om meg selv. Nærmer meg 22 år. Har ingen studiepoeng. Så jeg drikker når jeg vil sånn. Og det er single. Litt av bakgrunnen som dere nå har hørt til nå. Og så tror jeg det, jeg har en teori da, som jeg tror er ganske god. For gutter synes jo det er innmari slitsomt med jenter som aldri kommer ut fra badet. Jeg er single fordi jeg går aldri inn på badet. Tar ting skriktlig så det kommer. Så det blir solibat og Thailand, tror jeg. Innbarka vestlendinger i kveld, og eneste jenter, vi sier jenter, og for meg som har vokst opp i sånn fjord inn i Hutti, så er liksom Oslo ganske fjernt for meg. For meg så er det dere som snakker sånn de gjorde på barne-tv, så på ordentlig, det er kjempespennende. Og så er det her folk blir voldtatt, det er sånn, åh, det her! Jeg må ikke si at jeg føler meg så veldig tru at med mindre det er veldig masse katolske prester rundt på bestemt. Jeg har møtt folk her i Oslo som spør om jeg er lesbisk fordi jeg går med store klær og har pulsveis. Og da tenker jeg, fuckings 2013, vi må ha kommet lenger enn at store klær betyr lesbisk. Altså, men herregud, det er ikke rart å bli lesbisk i denne byen, altså, gutter går rundt med håndvesker og fuckings spenks. I går morges fra Bergen, veldig tidlig, var på beina samtidig som TV-tøbbis. Jeg liker å ha god tid på flyplassen, så har jeg mye tid til Angry Birds og spise baconpølse og sånt. Jeg synes jeg liker flyplass, jeg er ikke sånn som synes det er dødsstress, jeg synes det er veldig ålreit faktisk. Og en ting, det er toalettene her på do, særlig Gardermoen, som er såpass... Når du kommer inn der, så er det for meg 25 toaletter bortover på den rekken, og du tenker, har det noen gang vært nødvendig med alle disse 25 toalettene, som, altså, at det har kommet inn en flokk med folk og tenkte, å, det var godt, vi får tisse alle, det er ingen som trenger å vente, her er det plass alle, yes! Og liksom, de kommer inn der, alle tar hver sin bås, og her er det bare å sette seg, vi teller til tre, det er 1, 2! Sant? Når du kommer inn der, så er det jo bare maks 5 stykker hver gang, sant? Og jeg tar meg selv og sitter der i den stillheten og tenker, kan noen putte hendene sine inn i den håndtakeren så jeg kan få tisse? Jenter får prestasjonsangst. Med Angry Birds igjen da, bare, dette kan ta tid. Men også kommer det jo, du så mange ganger jeg bare har lyst til å sagt sånn, vet du hva dere, nå teller vi til 3, bare roper over veggen sånn her, for nå sitter alle og tenker det jeg tenker, nå teller vi til 3, og så bare tisser jeg, er det greit? Og du hører disse folk sånn her, ja, ok, så ser vi, og vi teller til 3. Så det er en bekreftelse med en gang, de tenkte det samme som deg, det er dritstress, skjønner du? Og sildring, vi gjør det flere ganger om dagen, men du trenger ikke å høre andre, eller andre hører deg tisse, det er jo samlet fetisj med det da, da er vi tisse i fred. Men jeg vet ikke helt om det hadde gått så
asfalt sånn i god jord, og du begynner liksom sånn, nå tisser vi, og så, ok, og så, 1, 2, 3, da må du banne på at da tisser du alene. Alle bare, ja, det greit. Sitter du der og plasker for deg selv. Og det kan ta tid, dette min personlige rekord, jeg har sittet i 20 minutter og ventet på at den andre skulle gå ut. Det var en edru. Men underholdningsverdien på flyplasser, la oss se bort fra dette tallerkenen og bare scratch it. Underholdningsverdien på spesielt Gardermoen synes jeg er ganske stor, altså. Spesielt når jeg sitter der og bare deiger meg i hvilepulsen min, og liksom har så himla god tid, og så hører du oppe på anlegget sånn her... This is the KLM route talking to the passengers of the flight 226 to Amsterdam. We are seeking the passengers of Oda Thomas. Please proceed to gate 26. The gate is now closing. Og nå kommer det bare sånn i fjerne, sånn trillekoffer, sånn her. På tur, sånn en 25 år gamle venninne, sånn en dritforsinka, og liksom sånn, shit, det er oss de snakker om, hva er det? Dæven, det er feil, Oda, du må komme! Og det er liksom, så ser du Oda løpe og fremse, for vi løper jo faen aldri sammen, det er jo alltid 20 meter mellom dem. Det er ikke noe flokkdyr, de sier han. Og Oda flokset med trillekoffert og verset, og det er liksom sånn, dæven, hva er det? Trist, de hadde med seg alt de eide, det sikkert bare så det på. Men, og det gøyeste, jeg tror Norwegian nå har kjøpt opp spillelistene til NRK P2. Bare for å spille når folk går inn på flyet og liksom bader i sånne 50 år gamle menn sin svette og parfymestank. Klokken 7 om morgenen, og så hører de bakgrunnen sånn, så det er nesten sånn, bare vente på den dagen piloten kommer med sånn der, ja, det var igjen en gummelåta, du blir aldri ferdig med å se på jentene videre, så skal vi høre at vær i Oslo nå ser veldig bra ut, alt flyr som det skal, det ser gode utsikter for opphold utover kveld med noen regndygger til morgen, til all fryd for dere bergensere. Skulle du likevel ha noe å melde fra om, er det bare å ta kontakt med vårt cabin crew. Vi fortsetter, vi går inn for landing om bare et par strakser. Videre kan du se på våre sikkerhetsinstruksjoner, og videre kommer også å feste setebøttene deres, for her får vi Alexander Libak med Fairy Tale.